Piazza Colonna og keiseren. Piazza Colonna, som betyr søyleplassen, er fra antikken og ligger rett ut mot Korsoen, omtrent midtveis i løpet. På denne plassen tok de reisende en rast, og der folk slo seg ned, ble propagandaen slått på. Her lå tidligere et tempel viet til keiser Marcus Aurelius, og midt på plassen står fortsatt keiserens triumfsøyle, som er nærmere 30 meter høy. Et maktsymbol for flere. Ettertiden har også villet gjøre triumfsøylen til sitt maktsymbol. Pave Alexander den 7., han som satte Kiji-våpenet sitt over byporten inn til Piazza del Popolo, opprustet både plassen og familiepalasset, som lå med sin ene fasade ut mot plassrommet. Og hvorfor ikke like godt ha to gigantsøyler når man først var i gang? Arkitekten, den allestedsnærværende Bernini, foreslo i fullt alvor å flytte Trajansøylen til Piazza Colonna. Og Trajansøylen er Romas andre keisersøyle og står på keisertorgene ved enden av Via del Corso. Bevaringstanken kan altså tydeligvis ikke ha vært Berninis sterkeste interesse, og han ville neppe ha nådd frem hos dagens antikvarer. Det gjorde han til slutt heller ikke hos paven, som vel plutselig kom på at ydmykhet også kan være en dyd, i alle fall økonomisk. Etter Italias samling i 1870 ville også de nye makthaverne utnytte seiersspråk i søylen fra keisertiden. Mens antikken hadde sitt Forum Romanum og pavetiden hadde Petersplassen, skulle også det ferske kongedømmet ha sitt eget torg. Piazza Colonna ble valgt og omkranset av bygninger for nasjonalpolitikk og handel. Kiji-palasset ble omgjort til regjeringskvartal, og bygningen innerst mot plassen ble senere et avishus. Rett på den andre siden av Korsoen ble det revet for å gi plass til et nytt handelssenter med overdekkede shoppinggater. Til venstre for det igjen ble Romas første moderne varehus oppført, som en kjempekasse mot gatehjørnet. Med svære buer over tre etasjer, så løfter Il Rinascente på skjørtene for å vise frem varene. Det overdekkede shoppingsenteret, som nå heter Galleria Alberto Sordi, etter Italias Leif Juster, ble laget som en praktfull promenade mellom marmor og glass. To brede korridorer vinkler seg ut til gaten omkring og er majestetisk innrammet av tunge vegger og glitrende glasstak. Fasadene inne er kopier av Uffizi-galleriet i Firenze, byen som var Italias hovedstad i noen år før Roma ble erobret av Garibaldi. Det fantes hvelvede glasstak både i Milano og Torino, den siste byen hadde også vært hovedstad i noen minutter. Men man trenger ikke reise så langt for å se opprinnelsen til ideen om overdekkede handelgater. I enden av Via del Corso, ved siden av Vittorio Emanuele-monumentet, så ligger Trajans marked. Det ble laget på begynnelsen av 100-tallet og hadde store hvelv over en butikkgate i to etasjer. Her kan vi fortsatt se sporene etter trelemmene foran forretningene og ane et folkeliv som i arabiske basarer. Søylen og det sterke mennesket. Keisertidens æresøyler var romernes svar på egypternes obelisker. Som vertikale maktuttrykk hadde søylene og obeliskene den samme funksjonen. Og i tillegg så bar jo søylene statuer av monarkene. Opprinnelig var slike æresøyler langt mindre og hadde både politikere og borgere på toppen. Som søyler symboliserte de det sterke og oppreiste mennesket. I Aten utviklet man tre typer søyler, der alle ble sammenlignet med menneskets bæreevne. Den doriske søylen var bildet på mannen, og fordi mannen var sterk og kunne bære mye, var søylen kort og tykk som en muskel. Den joniske søylen var bildet på kvinnen, som var slankere og hadde krølltopp fordi hun bar mindre. Man forstår at det er en stund siden slike forestillinger var passende. Ikke desto mindre var også den korintiske søylen uttrykk for et menneske, denne gangen for en jomfru.
Hun bar nesten ingenting på sitt uryddige blomsterhode av struttende akantus. Begge triumfsøylene, både den på Piazza Colonna og den på Trajans torg, er doriske. Og de er enorme, for keiserne var Romas supermenn. Søylen for keiser Trajan ved enden av korsoen ble innvidd i år 113 og er på ca. 40 meter med sokkelen. Det er like høyt som fjelltoppen som ble fjernet for å bygge kjempetorget rundt. Kolonnasøylen er ikke stort lavere og ble bygget i 193 for keiser Marcus Aurelius. Begge søylene var monumenter over graver der likene ble brent og hygienisk forseglet i gullurner i soklene. Keiserstatuene på de to søylene ble fjernet på slutten av 1500-tallet og ble erstattet av kirkefyrstene Peter og Paulus. Paulus står med sverdet sitt på Marcus Aurelius-søylen, og Peter står med himmelens nøkler på Trajan-søylen. Begge snur de ryggen til oss for å skue over takene mot noe som er langt viktigere, nemlig Peterskirkens kuppel i det fjerne. De blodige spiralene. Obeliskene hadde skrifttegn langs sidene for å fortelle om faraonenes bragder. På de romerske æresøylene ble det hugget relieffer for å fortelle om keisernes bragder. Som akselererende tegneserier farer relieffene i en spiral oppover søyletrommelene. På den eldre Trajansøylen vises et imperium som er i vekst, der det ryddes nytt land og bygges broer, templer og byer. På Marcus Aurelius-søylen, som ble reist ca. 80 år senere, vises bare krigshandlinger. Nå var imperiet under press fra barbarene, og Romerriket måtte forsvares. Figurene på denne søylen er hugget dypere og grovere fordi kunsthåndverket også var begynt å fallere. Til gjengjeld ses motivene bedre på avstand, samtidig som figurene ble gjort større mot toppen for å korrigere perspektivet. Men hvem var keiser Marcus Aurelius som ble minnet med en slik blodig beretning? Han er den samme som rir på Kapitolhøyden for enden av Via del Corso, og som har tett, krøllet hår og triste øyne. Han elsket filosofi, hatet krig og regjerte i 19 år, hvorav de fleste ble tilbrakt i felten. Som stoiker aksepterte han nok sin skjebne og skrev filosofi i generalteltet. En av bøkene heter «Til meg selv» og bør fortsatt leses. Stoisk ro kunne han også trenge for å tåle Commodus, som var hans sønn og tronarving. Commodus var en oppblåst dåre som lekte gladiator mens han ble beskyttet av livvakter, og som også ville døpe Roma til Colonia Commodiana etter seg selv. Mon tro komedie ville vært bedre om det ikke hadde vært så alvorlig at han til slutt ble tatt livet av. Siden har også andre med maktlyst kopiert de kneisende søylene. Pavene reiste dem, men pliktskyldigst med Maria på toppen, som foran kirken Santa Maria Maggiore og den ubesmittede ved Spansketrappen. Heller ikke keiser Napoleon kunne dy seg og plasserte seg selv på Vendôme-søylen midt i Paris. Og i Oslo skulle Harald Hårfagre ha struttet på en triumfsøyle foran Stortinget om ikke annen verdenskrig hadde kommet. Nå skuer han istedenfor ut over fjelltraktene i Bøverdalen. Slik kan det altså gå med æresøyler, for alt har sine skyggesider. Pave Alexander fikk ikke reist sine to søyler, og noen livlig nasjonalplass på Piazza Colonna ble det heller ikke noe av. Og Marcus Aurelius hadde altså trøbbel med sønnen. Og det er jo en trøst for alle oss som uansett aldri ville ha fått stå på toppen. Etter Piazza Colonna går vi til høyre ned korsoen mot Vittorio Emanuele-monumentet. Gaten er stort sett flankert av nykapitalistiske bankbygg fra 1800-tallet i gedigen stil. Men ikke alle byggene oppbevarer penger.
På høyre side av gaten og vis-à-vis en inntrukket plass foran en kirke ligger det langstrakte Palazzo Doria Pamphili. Palasset inneholder en av de største malerisamlingene i Roma, og som fremdeles forvaltes av de fyrstelige beboerne. De fleste av maleriene ble utstilt allerede på 1600-tallet, og de henger fortsatt på opprinnelig vis, tett i tett som et tapet fra gulv til tak. I moderne gallerier er det annerledes, med bare noen få malerier i et hav av nesten tomme rom. Men betegnelsen galleri er det samme, for ordet stammer opprinnelig fra Doria Pamphili-palasset. Det skyldes at maleriene er utstilt på galleriene over den gamle klostergangen i palassets gårdsrom. Vandringen munner ut foran Il Vittoriano, det enorme og hvitskimrede fedrelandets alter, som ble laget til ære for samlingen av Italia.